Kom igjen nå. Ja, du kommenterer jo på hva er det som er. Du må ta. Han ble diska. Han var kjede på seg. Han var diska. Han var mer bekymret for det som skjer under beltstedet. Til den nasjonale titelkampen som skal foregå her. I ny lokale til Jessheim Bokseklubb. Hilser på først i det røde hjørnet. Tom! Ståle! Som skal prøve seg i det firkantede ringen. Hva man heter firkantet for å være en ring. Eller motsatte. På den andre siden i det blå hjørnet. Der står fire ganger norsk mester. Europamester deltager. Verdensmester deltager. Nå litt slappere i mellomgulvet. Fortsatt klar. Per Arne Skaug! Tre ganger rett minutt. Første runde. Kom! Kom igjen! Du kan bare trykke til. Dette er ikke arena for å være stille. Hvor de penger? De har kommet med penger! Hvor de kjempe skur sånn? Kom, kom! Første runde. Og hvor to sekunders pause. Og dette her er vel innledning på valgkampen, er det ikke det? Vi driver valgkamp hver dag. Hver dag driver man det. Ja. Her er 10 sekunder igjen. Så synes du ikke ta Per Arne litt med til kroppen. Du ser at den der har ikke skjedd mye trening. Runde 2. Ja! Skal vi klappe gutta ut, publikum? Vi holder dem i gang, og vi skal vinne den siste runde! Norges strekesordfører, Jonne!
Ja.